17-åringen Christian Vikernes hadde enmannsbandet Bursum og var en av dem som kom i kontakt med Aarseth. Det var jo vanlig å gi ut plater av at du selger de ut, og det var jo like mange blader og plateselskap som det var folk i miljøet nesten. Og det var helt vanlig da, at man går ut platen selv, for det var ikke noe kommersiell interesse for som musikk i det hele tatt. Og i stedet for å gjøre det, så tenkte jeg at jeg like godt kunne ringe til han og få han til det ut, for de hadde et godt navn, de var kjent i utlandet og hadde, trodde jeg, et godt distribusjonsnett. Dermed så sendte jeg en demokassetten og fikk positiv tilbakemelding fra det. Tekstene i black metal dreide seg ofte om ting som var egnet til å sjokkere lærere og foreldre. Det ble sunget om død, ødeleggelse og vold. Innholdet var gjerne både anti-autoritært og anti-kristelig. Ungdomsopprøret utviklet seg etter hvert, og kanskje var det slik at når dødstekstene ikke sjokkerte foreldregenerasjonen, så måtte man gå hardere til verks. Flere i miljøet begynte å drive med hærverk, som å spraymale vegger og å ramponere gravstøtter. I 1992 ble det enda mer alvorlig. Noen begynte å brenne kirker. De som gjorde dette oppnådde en slags status i deler av miljøet, og av mange ble det oppfattet som noe positivt. Motivasjonen til å brenne ned Åsane kirke var jo at hele tiden skal Norge være moralsk. Den kristne moral i Norge skal alltid følges, regler, lover, alt skal være religiøst. Til mer du tenker på at Norge er kristen, til mer hater du det. Til mer skjønner det, går det opp for deg at Norge aldri skulle vært kristen. Og det er egentlig mitt poeng med at Åsane kirke ble brent. For å poengtere det, det er egentlig en veldig symbolsk handling. Sånn som jeg ser det, så er jo det klart en slags hevnmotiv til stedet her, da, hvor kirken får smake sin egen medisin. Kirken har gått frem på en så forkastelig og feig og brutal måte i Norge, at det er helt utrolig. Og når de nå begynner å snakke om satanisme når noen brenner en kirke, så bør de heller gå i seg selv og huske på alle de gamle norske helligstedene de har brent, og som de har forseglet skjebnen til ved å bygge kirker oppå ruinene av. Aarseth og Vikernes brukte kirkebrannene bevisst i markedsføringen av Bursum, men markedsføringen ga ikke de helt store resultatene, og det var derfor Vikernes bestemte seg for å skape blest om platen sin i Bergens Tidende. Det var mange i miljøet som syntes det var stort å få oppmerksomhet av media. Som følge av intervjuet ble de nå kalt for satanister, og det lå en slags anerkjennelse i dette. Endelig fikk de PR for musikken, og all PR var god PR. I intervju etter intervju fikk ungdommer helt ned i 13-årsalderen anledning til å si at de var troende satanister. Journalistene hadde lite kunnskap om satanisme og snakket derfor med kilder i kristne miljøer som skulle vite noe om temaet. I tillegg tok journalistene kontakt med personer som var interessert i det okkulte, og de som ble utpekt til satanismeeksperter var forfatteren Carl Milton Hartveit og den trommespillende sjamanen Arthur Sørensen. At disse unge menneskene som har gjort de tingene her, plutselig hadde oppdaget kraften i det de holdt på med, hadde sluttet med det. Det har ikke fortsatt. Satanisme er, vil jeg si som religionshistoriker, primært ett fenomen, nemlig den okkulte satanismen, som har knyttet til seg en del teorier fra eldre ritualmagi, og som er en religiøs nyvinning på slutten av 60-tallet, og som delvis blomster opp i 70-tallet og 80-tallet. Come forth. Det er vel egentlig ingen innenfor en norsk black metal-miljø som egentlig er satanister. Men det er morsomt å si det for å sjokkere i avisen. Og det er vel i grunn det som har nært opp under at black metal, folk som spiller black metal, er satanister.
Mitt inntrykk at det kan man knapt si om noen av dem. Noen få av dem kanskje, i en sånn forstand at man spiller opp om det imaget, at man gjør et forsøk på å konstruere det selvbildet også overfor seg selv til en viss grad. Men når det gjelder den hoveddelen av det som har med black metal-miljøet, så mitt klare inntrykk at det ikke satanisme, ikke engang i den forstand at jeg vil kalle det en ungdomssatanisme uten anførselstegn. I journalistenes etterforskning av satanisme kom det også fram historier om at ritualdrap, sexovergrep og pedofili foregikk i satanistmiljøer. I tillegg til sjamaner og prester ble også psykiatriske pasienter intervjuet. Denne kvinnen har en utrolig grotesk historie å fortelle. Hun hevder at barnet hun bar som 15-åring ble offret til Satan. Fagfolk, psykiatere og andre som kjenner henne tror hun snakker sant. Du kom inn der og de sette i gang fødselen, og du fødte dette barnet. Det gjorde jeg. Hva skjedde etterpå? Da tok de det og la de opp i den skålen, og så tok de det og delte det. Og de fortalte meg hele tiden at jeg var en heldig som skulle få lov til å gjøre dette. Ingen i black metal-miljøet kjente seg igjen i pressens beskrivelser av satanisme. Da de ble knyttet til pedofili og ritualdrap, syntes de at media var på villspor. I tillegg var noen redde for at de kriminelle handlingene som de faktisk sto bak, nå ville bli avslørt som følge av mediefokuseringen. Det at Christian gikk til BT og stod frem om alle sakene som skjedde i Bergen, siste halvåret, de konsekvensene ble ganske sterke for oss andre. Vi visste jo ingenting om at han skulle stå frem i det hele tatt. Det hadde han aldri sagt noe om. Så vi ble jævlig forbannet, spesielt jeg. Jeg ble steik forbannet for at han kunne gjøre noe sånt. Liksom. En av black metal-musikerne var den som hadde drept Magne Andreasen på Lillehammer. Saken som i pressen ble kalt homsedrapet i OL-parken. Drapet var ifølge den som gjorde det en impulshandling som ikke hadde noe med miljøet å gjøre. At han hadde gjort det var likevel kjent i miljøet, og derfor var medieoppmerksomheten som kom i kjølvannet av intervjuet i Bergens Tidende svært ubehagelig. Vikernes ble etter hvert en upopulær person. Husk på det at for de fleste i det miljøet så var det musikk som betydde noe. De var ikke interessert i å stå frem som noen som mente noe, som noen som hadde bestemte meninger. De var ikke interessert i å stå for det de sa. Og da de kunne ikke de... Det jeg gjorde ved å gi det intervjuet var jo å stille det i den posisjonen at enten så slutter dere å ha dette imaget, eller så står dere for det. Ikke sant? For ellers så blir dere latterliggjort. Så ikke dere står for det, så blir dere ledd av. Den situasjonen likte ikke folk. Nå blir de tvunget til å ta standpunkt. Da, og selvfølgelig skyldte de med det. Det var jo jeg som fikk den situasjonen også. Ikke sant? Så blir de surt med det. Eksempelvis jo Årseth, som ble veldig sur på meg, ikke av mange grunner, fordi at han hadde hele tiden vært midtpunkt i miljøet. Det var han alle hadde noe med å gjøre. Det var han som var autoriteten. Men, og nå var det da en annen som fikk oppmerksomhet enn han, og det likte han ikke. Det var det ene. Det andre var at han ble presset av foreldrene til å stenge butikken. Og han, 24 år gammel på det tidspunktet, stengte butikken. Altså, kundene strømmet ikke på til en forandring. Det var jo helt ikke underskudd hele veien før. Så endelig strømmet de kunder på, og da stengte de butikken, fordi mamma bare likte det ikke, ikke sant? Likte ikke oppmerksomheten.